I denne videoen så skal vi se på noen tips og triks. Noen er nye for Windows 10, og noen har vært med oss fra Windows 7 og tidligere. Så her har jeg startet med å åpne et Word-dokument. Jeg tenkte først jeg skal vise dere at jeg kan zoome inn og ut ganske enkelt ved å holde inne CTRL, altså kontrolltasten på tastaturet, og scrolle med musehjulet. Dette kan du gjøre i nettlesere og de fleste Windows-program, når du skal zoome inn og ut. En kjekk liten hurtigtast når du skal raskt zoome inn ut. En annen hurtigtast er for å komme tilbake til skrivebordet, så at du minimerer alle programmene ganske raskt. Da holder jeg nede Windows-tasten på tastaturet, holder den nede mens jeg trykker på D for desktop, og da blir alt minimert. Hvis jeg trykker Windows-tasten og D en gang til, så kommer de programmene tilbake. Så er det hvis jeg ønsker å åpne flere programmer samtidig. Så nå har jeg for eksempel oppe et Word-dokument, og så vil jeg da finne for eksempel en PowerPoint-presentasjon. Da trykker jeg Windows-tasten og E. Da får jeg opp Filutforskeren. Det er det samme som om jeg hadde gått på start og klikket Filutforsker. Her så kommer jeg rett på hurtigtilgang, og da åpner jeg bare den PowerPoint-presentasjonen jeg var på jakt etter. Nå for å få en bedre oversikt over alle de programmene her oppe, det kan jeg trykke Windows-tasten igjen, og så trykke tabulator-tasten, altså den som er over Caps Lock på tastaturet. Da får jeg en oversikt over alle programmene jeg har åpen på datamaskinen. Så ser jeg at jeg da vil ha fram Word-dokumentet, klikker på den, og det er den som kommer fram. Mange har kanskje brukt Alt pluss tabulator for å bla igjennom programmene sånn som man kunne gjort lenge. Det som det er at av og til så ønsker jeg å ha disse vinduene ved siden av hverandre, så at jeg kan se flere vinduer samtidig. Det jeg kan gjøre da, nå tar jeg med musa, så kan jeg ta tak helt øverst i vinduet, og så, hvis jeg da rister litt, så blir alle de andre vinduene minimert. Jeg kan også ta tak i toppen her, og så kan jeg dra det for eksempel helt til høyre margen, og det vil han automatisk fylle halve høyre halvdel av skjermen. Og så viser han hvilken andre programmer jeg kan velge mellom for å ha på den venstre siden av skjermen. Så hvis jeg da trykker på Word-dokumentet, så får jeg disse side ved side. Hvis jeg nå tar muspekeren midt mellom disse to, da vil dere se at den endrer seg til en pil som peker høyre og venstre. Og da kan jeg velge å gjøre Word-dokumentet mindre, og da blir automatisk PowerPointen større. Og selvfølgelig vil det virke motsatt også. Det som skjedde når jeg tok tak i toppen av, og dette kan jeg gjøre med alle programmer, tak i toppen og drar den ut til siden, det at han kalles det som snap, altså han kobler seg til den margen, og så fyller han ut skjermen. Hvis jeg tar den opp i et hjørne, så fyller han ifra det hjørnet, og halvveis ned på siden, og så bort til neste program. Og hvis det ikke er noe andre program, så fyller han halve skjermen. Jeg kan også ta tak i toppen av et program, og så dra det helt rett opp i toppen, og da fyller jeg hele skjermen ganske raskt. Så skal jeg minimere den, og så skal jeg ta tak i den her. Så når du flytter et program rundt, når jeg drar det til venstre margen, så ser jeg en linje som viser hvilken del av skjermen dette kommer til å ta opp. Hvis jeg tar den opp i et hjørne, så viser den hvor stor del av skjermen jeg kommer til å bruke på dette, sammen ned i hjørnet. Og hvis jeg drar den helt opp, så vil den fylle hele skjermen. Dette er en veldig kjekk hurtigfunksjon som jeg bruker mye. Jeg kan gjøre det samme med bruk av tastaturet, altså i stedet for musa. Så når jeg har PowerPointen min oppe, hvis jeg holder inne Windows-tasten og trykker pil til høyre, så fyller han den høyre delen av skjermen. Hvis jeg trykker Windows-tasten og pil opp, skal vi se, da må jeg først bare velge bort igjen da. Windows-tasten og pil opp, så fyller han hele skjermen. Nå måtte jeg trykke to ganger. Veldig kjekk hurtigtast. Det som også er kjekt å vite, det at hvis du har to skjermer, sånn at du har forskjellig innhold på begge skjermene, hvis du da holder inne Shift og Windows-tasten og tar pil til høyre, så flyttes det programmet som er aktivt til den skjermen som er til høyre. Og motsatt selvfølgelig pil til venstre for programmet til venstre. Når vi så på i videoen om innstillingen, så vi hvordan vi kunne endre skjerminnstillingene fra å ha en duplisert skjerm, altså at det var samme både på den bærbare PC-en og en ekstern skjerm, eller en prosjektor, eller hvordan du kunne utvide.
En hurtigtast for dette, det er å holde inne Windows-tasten pluss bokstaven P for prosjektor. Og da kommer det en meny på venstre sida. Og hvis jeg trykker P flere ganger, så kan jeg velge mellom om jeg skal vise bare på den eksterne skjermen, bare på PC, duplikat, altså likt på begge skjermen, eller utvida. Hvis jeg da velger utvida, så får jeg da to forskjellige. Jeg kan også bruke musa til å velge en av disse her. Så jeg velger å ha min på duplikat for dette her. Når jeg er ferdig, så jeg klikker bare utenfor, og så blir den menyen borte. Så nå er jeg ferdig å vise disse tingene, da trykker jeg bare Windows og D for å minimere de til skrivebordet. Et par andre ting som kan være greit å vite, det er at du kan endre standard søkemotor. Så hvis jeg nå går på startknappen og velger Microsoft Edge, som er den nye nettleseren. Så hvis jeg da går i adressefeltet her og søker etter sommer, så vil han gå til Bing som søkemotor. De fleste syns at Google gir bedre søketreff, så for å få satt opp Google som standard søkemotor, så hvis jeg nå går her oppe og så søker meg bare fram til Googles nettside, sånn at jeg er på Googles side. Så i høyre feltet her så ser vi de tre prikkene. Det er menyinnstillingen. Jeg trykker på den, og så velger jeg innstillingen. Og så må jeg da gå inn til avanserte innstillinger, helt nederst. Og her søker jeg adresselinde, så står det nå som Bing. Når jeg nå trykker endre, siden jeg er på Googles side, så kan jeg velge Google og bruk som standard. Nå er det sånn at neste gang jeg er da her oppe, jeg trenger ikke å lagre noen ting, men neste gang jeg er her oppe og søker etter sommer, så er det Google sine treff på sommer som dukker opp. Hvis du velger å ha mange programmer liggende i den startmenyen her til høyre, så kan det hende at det er lurt å gjøre den litt større. Ta musepekeren akkurat i høyre kant, og så kan du dra startmenyen utover, så blir den større. Derfor har du plass til å ha flere programmer. Programmer som du vil ha, kan du også bare høyreklikke på, og så under mer fest til enten oppgavelinja, eller legge til startmenyen. Så nå har jeg valgt å legge til OneNote og Publisher. Det kan alle gjøre som de vil. Finn de programmene dere bruker mye. Dere kan også gjøre det med mapper og filer. For de som er litt mer avanserte brukere, så kan vi ha en mer avansert startmeny. Det oppnår du ved høyreklikk på startknappen. Der får vi tilbake programmerfunksjoner og en del andre litt sånne avanserte innstillinger. Diskbehandling for eksempel. For de fleste av så vil ikke dette her være spesielt relevant. For flere tips og triks, kom på introduksjonsforelesningen om Windows 10.